riktig god søndag og velkommen til avisrunden. Vi har invitert Kristin Spitsnagel, seksolog og psykolog, og ikke minst Erlend Elias, stylist og forfatter. Riktig god søndags formiddag og velkommen til dere begge. Tusen takk. Kristin, du politisk engasjert om dagen. Du peiler deg inn mot kommunevalget, bydel Frogner, og partiet ditt, det liberalistene. Mange kjenner deg som spaltist I mange år I VG. Du har vært med I et TVT-program for mange år siden, men nå ønsker du å bli politiker. Fortell. Ja, du kan jo si sånn, det jo ikke egentlig et så veldig stort skritt. Jeg har jo vært aktiv I samfunnsdebatten nå I nærmere 20 år. Alltid vært opptatt av individet, menneske, menneskeverdig fokus, hva som gode livsvilkår for folk. Og så det jo det jeg jobber med til daglig som psykolog også. Og så det jo det med menneskesynet til nettopp liberalistene, som jeg synes så flott. Du født fri, du har en ukrenkelig rett til å leve livet ditt I frihet, og ja, altså, det altså så mye fint da, som tiltaler meg veldig. Og ikke minst det med toleransen da. Altså, det uvedkommende av om hvor du født, hvor du kommer fra, politisk ståsted, religion, legning, kjønn. Alle har de samme rettighetene til et liv I fred og frihet. Men hvorfor? Ja, og så jo, vi jo så engasjert, ikke sant? Men så det jo bare det at det viktig at vi anerkjenner at den samme retten har også alle andre. Ja. Det jeg var I ferd med å spørre om, da, som jeg var litt ivrig på, hvorfor I all verden velger du deg da I et sånt bittelite parti som folk flest ikke kjenner til engang? Det vel kanskje større muligheter I større partier for å få litt makt? Ja, ikke sant. Jeg kanskje ikke så oppdaget av den makten. Det kanskje litt mer idealistisk fra mitt ståse. Det på gjennomslag for ting? Ja, ikke sant. Jeg skjønner jo det. Det jo, innflytelse jo selvfølgelig et poeng. Men nå tenker jeg at vi er et lite parti, og vi et litt annerledes parti. Men jeg tror at vi et viktig supplement I det politiske landskapet. Og vi ser jo hva en del andre mindre partier etter hvert har klart å utrette. Så jeg tror at vi kommer til å komme på banen mer og mer, og vi ser at flere og flere søker seg til oss, så jeg spår en litt spennende fremtid også for våres lille parti med det store hjertet. Men Kristin, hvordan det I liberalistene I forhold til bompenger? Hvor banker ditt hjerte I forhold til disse bompengene? Ja, nei, vi ønsker også å redusere bompenger, og vi ønsker at bompengene skal gå til, I hvert fall gå til vei, ikke sant? Sånn at vi jo ikke noe særlig glad I hverken skatter eller avgifter, så det sagt. Så jeg tror absolutt at du kan ha I fremtid hos oss hvis du sjekker ut partiprogrammet. Ja. Men det med å føle seg velkommen du litt inne på, uansett hvem man eller hva man ikke sant? Ja. Og det får meg til å tenke på et landsmøte som pågår nå forfølt I Fremskrittspartiet. Vet du hva? Definitivt. Og P. Sandberg og hans kjæreste, Bahare Letnes, de altså på landsmøte, og Bahare, hun uttalte I går at hun føler seg rett og slett ikke velkommen på dette møtet. Vi skal høre hva hun sa. Jeg trives ikke så godt her, for jeg ekte liberalist, og jeg synes ikke FRP veldig liberalist. For hvis du ekte liberalist, da skal du behandle alle mennesker lik, uansett bakgrunn, uansett hudfarge og religion. Og dette, jeg føler ikke det sånn her. Du sier jo egentlig at hun en ekte liberalist. Man skal behandle alle mennesker likt. Jeg føler ikke det sånn her. Det egentlig ganske sterkt å si. Da. Hun med tidligere fiskeriminister P. Sandberg på hans arena, og hun føler seg ikke velkommen. Hva tenker du det handler om, Erlend Elias? Nei, jeg tenker jo at vi blitt veldig flinke I Norge på å drive heksejakt. Og jeg føler det veldig mange som blitt utsatt for det innenfor politikken det siste året. Og det synes jeg trist, og jeg skjønner hun veldig godt. For alt skal jo mene noen ting om alle, og jeg synes at når folk går så hardt ut, både mot dem og Giske, og I det hele tatt, så det klart at man ikke føler seg velkommen. Det for hardt? Det for tøft ordskifte? Vi for altså, ordskifte jo ganske brutalt til tider. Jeg jo selv litt sånn fra sidelinja følt både den prosessen mot Letnes og Sandberg. Jeg tenker at kanskje det noen ting som ikke var det klokeste I den historien, men jeg tenker at det kan bli litt for mye. Ikke minst Giske-saken som du nevner har engasjert meg veldig. Mm. Så det noe med tonen I ordskiftet. Men I hvert fall så jo både Letnes og Sandberg, de også veldig velkommen hos oss.
hvis de ønsker en litt sterkere liberalistisk grunnplattform I politikken. Ja. Meld meg litt på sidelinja her. Altså, det vi ser her jo selvfølgelig, altså, Moxnes og Listhaug, det jo ytterpunktene av norsk politikk, mm. så man skjønner jo at de kommer til å bli helt harmonisk. Og de jo veldig gode på spissformuleringer. Men så det også noe med Listhaug, hørte jeg på å si, som hun har en sånn rød kluteffekt. Jeg tenker at det litt som om at der hvor hun sier en del ting som faktisk en del andre ting sier også, så blir folk eitrende forbannet og I hvert fall engasjert. Hva tror du grunnen til det? Fordi at hun sier jo selv, og andre jo faktisk enige, at hun forfekter en del synspunkter som mange ikke enige, men som mange enige, og som andre sier med andre ord, kanskje. Det bare det at det Sylvi Listhaug som sier det, mener du? Som provoserer folk? Si det, altså. Nå ikke jeg så veldig god på sånn politisk dybdeanalyse, men kommunikasjon kan jeg jo noe med. Altså, jeg selv reagerer ikke. Jeg synes at hun en flott dame, og jeg opplever at hun veldig ekte, at hun har veldig sterk integritet. Jeg tror på henne, for å si det sånn. Men nå synes jeg jo også at Moxnes, selv om jeg veldig uenig med han politisk, så jo han en karismatisk retoriker. Så ditt parti med på den siden? Mitt parti egentlig hverken på høyre eller venstre siden. Vi på fredssiden, bruker vi å si. Jeg ikke med på det. Men jeg tenker jo også at Moxnes her har de her retoriske nådegavene som gjør at han faktisk I ferd med å få en stor andel I Oslo til å bli med på det som nærmest en tanke om en revolusjon og oppheve kapitalisme og få til kommunisme. Så han jo litt av en... Pappa døde jo. Saken her, som handler om en politimann som rett og slett ber ungdommen om å slutte og minoritetsungdom ikke kall kollegaen min for rasist. For det sånn at mange politifolk opplever et rasismekorte blant ungdom, spesielt minoritetsungdom. Det blir dratt veldig fort. Og som han sier, det ikke så mange rasister I politiet. Mange egentlig ganske fine mot ungdommene, forsøker å få til dialog og forsøker å hjelpe. Det vel det de lærer blant annet på politihøyskolen nå, at det liksom noe av det første. Vi skal ikke skillegjøre forskjell på folk I det hele tatt. Ja, ikke sant? Jeg leste jo nettopp den saken, og det tror jeg var utrolig viktig, og den var kjempefin. Og selvfølgelig utrolig bra at den kom også fra akkurat han. Men hvor han gjengir den der incidensen, altså, hvor en kollega sitter og snakker om snakker med en ungdom som på en måte havna litt I trøbbel slik jeg kunne forstå det. Og denne fine, verdige, respektfulle samtalen som man har. Men hva tror du grunnen til at kortet sitter så løst da, blant enkelte? Det er vel et kort som kan være litt lett å dra. Altså, det er jo ikke alltid at de møtene med ordensmakten liksom preget av harmoni og ja, ikke sant? Så kan man ikke se bort ifra at det finnes denne formen for rasisme. Mm. Men jeg tror jeg har en veldig stor tillit til at ordensmaktene våre og politiet de har veldig gode verdier, og de gjør stort sett en utrolig god jobb. Hva tenker du raskest I hverandre karakteristikker, Kristin? Og lett spesielt når man sitter bak I tastatur? Ja, det jo litt der, ikke sant? På nettet så det som om vi mister noe av filtret våres. Så det, ja, hva skal man si? Du verden også.